Er du utdannet innen helsefaget og på jobbjakt? Da bør du ta en titt på hva vi kan tilby i Flekkefjord kommune. I Flekkefjord kommune har vi et solid og godt fagmiljø med høy kompetanse og spennende arbeidsoppgaver. Vi legger til rette for faste stillinger og fleksible ordninger, slik at du skal ha en størst mulig forutsigbarhet i jobben. Flekkefjord er en liten by med store muligheter. Her er det fantastiske oppvekstvilkår med god kvalitet innen skole, med fritidstilbud, kultur, idrett og naturopplevelser. Flekkefjord er jo et veldig rikt næringsliv med massevis av spennende jobbmuligheter. I Flekkefjord kommune har vi et godt fagmiljø innenfor legetjenesten med nærhet til sykehuset. Her er det også mulig å få fastlønnsstilling, slik at man lettere kan kombinere en meningsfull jobb med familie og fritid. Jeg heter Håkon Dyrli og jobber som fastlege her på Flekkefjord legesenter. Jeg trives veldig godt i jobben her i Flekkefjord. Vi har et veldig godt arbeidsmiljø her på kontoret, og med min faste stilling så er det jo da en normert arbeidstid som vi forholder oss til. Jeg trives med å bo i Flekkefjord. Her har vi et bredt spekter av fritidstilbud, hvor den nye idrettshallen vår er et veldig, veldig godt tilskudd. Jeg driver selv som volleyballtrener der oppe, og har en 5-6 timer i den hallen hver uke. I tillegg til en stor vanlig idrettshall, så er det egen turnhall, egen paddeltennishall og to squashhaller og klatrehall. Det er rett og slett, så jeg nesten ikke har tid til å jobbe, for jeg vil bare være der oppe og leke. Er du utdannet innen legeyrket, oppfordrer vi deg til å sjekke ut ledige stillinger og ta kontakt med oss. I enhet for sykehjem har vi spennende og varierte arbeidsoppgaver. Vi har et eget helsefagarbeiderteam som jobber på tvers av avdelinger og i tett samarbeid med andre faggrupper. Som helsefagarbeider kan du få tilbud om fast 100% stilling, også som nyutdannet. I dag er det livsglededagen, Kari. Oi. Så i dag så skal det være et arrangement her på Bryggeparken. Jeg heter Katrine Jondal, har 100% stilling som helsefagarbeider på Kjørsbergheimen sykehjem. Jeg valgte å jobbe her i Flekkefjord, for her fikk jeg tilbud om 100% fast. Og så er det et livsgledesykehjem, hvor vi ønsker å sette pasienten i fokus, og det synes jeg er veldig kjekt. Enhet for habilitering har vi et godt fagmiljø med ulik fag- og høyskolekompetanse. I Flekkefjord kommune tilbyr vi fleksible arbeidstidsordninger i fast jobb og store stillinger. Vi satser på positiv atferdsstøtte som ramme og verdigrunnlag for det miljøterapeutiske arbeidet. Hallo! Hei, jeg skulle gjerne snakke med Helene og avtalt et møte. Jeg er på vei nå, jeg er der om ett minutt. Vi snakkes. Jeg heter Helene Valand. Jeg er utdannet vernepleier og jobber som miljøterapeut i habiliteringstjenesten i Flekkefjord kommune. Allerede fra studietiden så fikk jeg tilbud om en god studentavtale med Flekkefjord kommune. Og med en gang jeg var ferdigutdannet, så fikk jeg tilbud om fast stilling. Min viktigste og mest verdifulle oppgave som vernepleier, det er å legge til rette for mestring og selvbestemmelse. I Flekkefjord kommune så er vi opptatt av å ha gode velferdsteknologiske løsninger. Det er å bruke noens mulighet til å bo alene i leiligheten, og være mest mulig selvstendige og oppleve mestring i egen hverdag. Jeg jobber i Flekkefjord kommune, blant annet fordi jeg har mulighet til å påvirke min egen turnus. Vi har langvakter og årsturnus, noe som gir meg mulighet til å få flere friperioder i løpet av året. Noe som jeg setter veldig pris på, og det er veldig verdifullt for meg i fritid. I
enhet for hjemmetjenester har vi i Flekkefjord kommune samlet sykepleierkompetansen i et felles team med mål om rett kompetanse på rett plass til rett tid. Vi holder til midt i idylliske Hollenderbyen, hvor vi er samlokalisert og har et tett samarbeid med psykiske helsetjenester. Mitt navn er Renate Førland, og jeg jobber som sykepleier 100% i Flekkefjord hjemmesykepleier. En arbeidsdag i hjemmesykepleien er ganske varierende, men vi starter alltid med å lese rapport når vi kommer på jobb, finne fram arbeidslista vi skal gå, finne nødvendige medisiner vi trenger og nødvendig utstyr, finne fram hvilken bilnøkkel vi skal ha, og så gjør vi oss klare til å gå ut til pasienten. Mitt navn er Kine Ødegård, og jeg jobber som sykepleier i hjemmesykepleien i Flekkefjord kommune. Her har vi veldig gode turnusordninger. Jeg jobber todelt turnus. Jeg har langvaktshelg og jobber da hver fjerde helg, som gir meg en fri periode etterpå, og gjør at jeg kan kombinere jobb og fritid på en god måte. Nei, altså hjemmesykepleien er jo en utrolig trygghet i hverdagen, sånn. For det er bare å ringe de når som helst, så har de kommet og hjulpet. Og for å være helt ærlig, så jeg hadde vært på institusjon, hadde ikke vært for deg på et eller annet vis. For de kommer her og hjelper med de smertepumpene jeg har, og urinkateter jeg har. Og for en stund siden så fikk jeg måtte ha intravenøst antibiotika. Og hadde det ikke vært for at jeg sa ja til å administrere det, så hadde jeg hatt en uke på sykehus ekstra. Og det er klart at nå, sånn i min situasjon, så betyr det veldig mye å være hjemme. Jeg har også spart meg og kommunen for mange sykehusopphold. Så det har vært veldig fint. Jeg trives veldig godt med å bo her i Flekkefjord. Det er gode kafé-muligheter, shopping-muligheter og rett og slett bare en fin sørlandsby.